De forsøker bakfra, men det går fort i frontet fortsatt. Med nummer 8, Lauvås Jejo, som bak seg har nummer 6. Mustang med som tredje, nummer 5, Årbergen innvendig, en tidemann Paul. Rundt den siste svingen og fortsatt 8, Lauvås Jejo, som bak seg har nummer 6, Mustang. Bakfra forsøker nummer 4, Eske Svarten. 8, Lauvås Jejo, rundt den siste svingen og fortsatt 8, Lauvås Jejo, som bak seg har nummer 6, Mustang. Bakfra forsøker nummer 4, Eske Svarten.